Takk, president. Når jeg hører debatten, så lurer jeg av og til på om vi må løfte blikket litt. Norge er faktisk det en av de landene som er kåret Bloomberg til å være det landet som har håndtert koronakrisen best. Både helsemessig, men også økonomisk. Og det er fordi at folk har fulgt de rådene og tiltakene som har vært satt inn gjennom den pandemien her. Så er det også sånn at Høyre vil ikke være med å overkjøre regjeringen. Fordi Stortinget har gitt regjeringen fullmakt til å sette inn koronatiltak utifra faglige råd. Og jeg mener også at Stortinget har ikke den samme fagkompetansen som regjeringen sitter på, basert på de rådene får fra Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet. Så kan det jo også være sånn at full skjenkestopp ikke vil være nødvendig fremover. For eksempel så kan det være at en kan se på begrensninger i åpningstiden i stedet for full skjenkestopp. Men det er det fagmyndighetene som må vurdere. Og vi forventer også at regjeringen sammen med fagmyndighetene gjør de vurderingene når den i neste uke skal legge frem vurdere situasjonen og vurdere de videre tiltakene. Så tror jeg også, president, at det er viktig at regjeringen i større grad og bidrar til å etablere forståelse hos folk og næringsliv for hvorfor en gjennomfører de tiltakene som en gjør med å begrunne beslutningene sine. Og da er det helt riktig at en bør også offentliggjøre, sånn som den forrige regjeringen gjorde, i større grad de vurderingene som en har gjort. Og den ikke har gjort det siden april i fjor, så begynner det å bli ganske lenge siden, og det håper jeg at også den sittende regjeringen også følger opp. Og det er ingen tvil om at det er en vanskelig situasjon for serveringsstedene. Og jeg tror også i den debatten her, så må en heller ikke glemme at veldig mange serveringssteder også har fått veldig god trening i hvordan de skal bidra til å håndtere situasjonen, og hvordan de skal bidra til å ha gode smitteverntiltak nettopp for å ha kontaktreduserende tiltak. Og det håper jeg også vektlegges når også regjeringen sammen med fagmyndigheten i neste uke skal gjøre nye vurderinger for situasjonen og tiltakene. Men glem ikke at vi er en av de landene i verden som har håndtert den situasjonen her best, både økonomisk og helsemessig, og det mener jeg er en viktig del å ta med seg når vi har den debatten her.